Da skal vi gjøre oss klare til troskapstest. Dere kan stille dere opp og ta opp kulen. Den kula der kommer i bakken. Det er bare spørsmålet hvem er det som er raskest. Den kula kommer til å gå i bakken på 50 000, og begge to kommer til å... Jeg tror jeg kastet kula. Jeg håper jeg kastet kula. Det er på tide at noen kaster den kula nå. Det er det. Dere starter på hver deres ende av løperen, med ansiktene mot hverandre. Jeg kommer til å legge gullbarer på dette bordet, 50 000 kroner av gangen. Ender dere opp på 300 000 uten å slippe kulene, så skal dere holde dem i ett minutt. Klarer dere det, da er troskapstesten bestått. Og da deler dere beløpet på 300 000 kroner likt mellom dere. Er reglene forstått? Ja. Ja. Nå skal vi stå og holde den kula, og jeg vet egentlig ikke helt hva jeg skal gjøre. Vi har lovet hverandre å ikke slippe kula, men jeg er fortsatt veldig usikker. Da kan dere ta steget inn på den første ruten. Jeg vet ikke om jeg tør å ta sjansen på at Martine skal slippe den kula, så jeg føler kanskje at jeg må gjøre det før. Eller så må jeg faktisk bare velge å legge alle de pengene i hendene på Martine Lund og velge å stole på. Det som gjør meg usikker på å slippe kula eller ikke, det er fordi jeg har hørt av folk at Kevin kommer til å slippe kula. Jeg frykter litt at Martine kan slippe den kula. Hun har jo andre på hotellet hun er veldig glad i. Både Isabel og Alex. Så jeg frykter litt at den kula hennes kan dette i bakken. En av oss må vinne. Det er samme den som vinner. Og så skal vi slippe kula, og så slipper kula, så deler vi det. Og vi slipper kula med en gang, og så deler vi det opp når vi kommer hjem. Så vi får 150 her. Jeg lover at om jeg vinner, så slipper jeg en kula, og så skal jeg dele med deg, Isabel. Gjør du? Ja. Lover du? Jeg lover. Takk. Vi må komme og snakke med utenfor hotellet at Kevin kommer til å slippe en på 50. Jeg legger nå 50 000 kroner på bordet. Jeg stoler ikke på Kevin, og derfor må jeg slippe den kula. Selvfølgelig, hva er best til den som gjør den? Det deler du bare. Fy faen! Åh, fy faen. Oi. Martine, du valgte jo å slippe kula. Ja. Hvorfor det? De siste dagene så jeg synes det har vært veldig vanskelig, fordi jeg og Kevin vi har ikke vært ordentlige partnere på den måten før, at vi har stolt på hverandre 100%. Jeg synes det har vært veldig vanskelig å skulle skape den tilliten der på to dager. Og jeg stolte rett og slett ikke på Kevin i dag. Den gikk rimelig fort i bakken, da. Ja. Jeg kaster den kula fordi jeg ikke stoler på Kevin. Jeg føler ikke at jeg og Kevin har veldig stor tillit til hverandre. Og jeg visste ikke hvor jeg hadde Kevin enn, og da måtte jeg bare gjøre det. Kevin, hva tenker du for noe? Nei, altså... Ja, jeg sa til henne. Hun tør ikke å kjøpe meg engang. Men jeg sa til Martina at hun kunne stole på meg, og jeg kommer aldri til å slippe den kula, men... Ja. Hadde du vurdert å slippe kula i deg? Nei. Hadde du trodd at Martina kom til å slippe den, da? Jeg trodde egentlig ikke Martine kom til å slippe den kula. Hva tenker du om Martine nå? Altså, den gikk i bakken
Det var så vidt jeg rakk. Ja, altså, selvfølgelig, Trane. Jeg er skuffet. Jeg er veldig skuffet, men... Nei, jeg hadde ingen plan om å slippe den kula. For jeg er ikke sånn. Så gjør jeg ikke. Jeg synes det er råttent. Jeg, hvis hun klarer å ha det på sin samvittighet, så får hun bare gjøre det. Jeg gir faen. Hun får bare kose seg med de pengene.